Kopperrykket på sitt aller, aller beste, og det finnes vel ikke en løper i hele verden som hadde hengt med der. Han gjør det bare halve bakken, og så stopper han opp, men den første halvdelen av bakken, det var Falun-rykket. Vi så der. Lyn først inn på oppløpet, så kommer Northug igjen, smeller til på oppløpet, gjør som han vil. Selv om Holund har gått et fantastisk løp og hentet han inn over minuttet, så tester han rykket to ganger her og tar NM-gullet til Strindheim. Og det er vel et visst Northug-stempel på den seieren. Ja, både seieren i går og seieren i dag. Northug er tilbake på sitt aller beste. Det tredje rykket, det tar han i VM.